Og hjertelig velkommen til Jakt-TV. I dag er vi inne på dag 3 av drivjakt i Polen. I dag er det vilsvin og hjort som er på kvoten. Og der kommer snø i Polen. Det er kaldt og det er nydelig, og vi sitter på traktorer og kjører rundt. Og dette er jo så topp som det kan få blitt. Så vi bare kommer oss ut og se hva som skjer. Då är vi på väg till post. Okej, där på post. Står på ett kämpe jord. Det står massa man langs jorden här. Det är kämpekallt, snö och vind. Surt, nydelig. Kan det komma svin och hjort. Så vi får pröva att hålla varmen. Ja, da er vi der oppe vi skal være. Nå er vi helt på topp. Kjempetopp. Da røg den første grisen for min del. Så det har vi ventet i 2 dager på nå. Det er 3. dagen da, så det er godt når du ser. Her ligger han. Plutselig så kommer bare dette her greien her ut bak et rådyr. Hadde ikke rådyr kommet, så sto den grisen bare og gjemte seg. Jeg hadde aldri sett den i mitt liv. 18 cm tenner, 110-20 kilo kroppsvekt. Og det er det de kaller for en grosekeiler. Så jeg kan ikke si enten, det er bare helt topp. Det er helt sinnssykt.